sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 7, mandag, paragraf 121-127. Det gamle testamentet. Det gamle testamentet er en umistelig del av den hellige skrift. Dets bøker er inspirert av Gud og av varig verdi, for den gamle pakt er aldri blitt kalt tilbake. Hensikten med det gamle testamentet var først og fremst å forberede Kristi, den universelle forløsers, komme. Selv om disse bøker inneholder enkelte ufullkomne og forgjengelige elementer, vitner de om hele Guds pedagogikk og frelsende kjærlighet. De inneholder sublime læresetninger om Gud, en frelsesbringende visdom om menneskelivet og en herlig bønneskatt, og endelig ligger mysteriet om vår frelse skjult i dem. Kristne holder det gamle testamentet i ære som Guds sanne ord. Kirken har alltid forkastet tanken om å vrake det gamle testamentet under påskudd av at det nye skulle ha gjort det foreldet. Markionisme. Det nye testamentet. Guds ord, som er Guds kraft til frelse for hver den som tror, fremlegges og virker på enestående vis i det nye testamentets bøker. Disse skrifter formidler den guddommelige åpenbarings endegyldige sannhet. Deres sentrum er Jesus Kristus, Guds sønn blitt menneske. Det han gjorde og lærte og led. Hans herliggjørelse og kirkens første tid under den hellige ånds virke. Evangeliene utgjør skriftenes hjerte, for de er jo hovedvitnesbyrde om vår forløsers, det menneskevordne ords, liv og lære. I tilblivelsen av evangeliene er det mulig å spore tre etapper. Jesu liv og undervisning. Kirken fastholder på det bestemteste at de fire evangelier, viss historisitet den hevder uten å nøle, trofast gjengir hva Jesus, Guds sønn, mens han levde blant menneskene, sannelig gjorde og lærte til deres evige frelse, til den dag han ble opphøyet. Den muntlige overlevering. Etter Herrens himmelfart overleverte apostlene sine tilhørere det som Jesus hadde sagt og gjort, med denne fullstendigere innsikt som de selv ble lært av Kristi herliggjørelse og opplyst av sannhetens ånd, var nådd frem til. De skrevne evangelier. Forfatterne av de fire evangelier utførte sitt verk ved å velge blant de mange overleveringer som muntlig eller endog skriftlig allerede forelå, ved å ordne noen av dem i sammendrag eller ved å fremlegge dem med henblikk på de enkelte kirkers situasjon, stadig også i form av forkynnelse, men slik at de alltid meddeler oss om Kristus hva som er sant og uforfalsket. Det firfoldige evangelium innehar en helt enestående plass i kirken, noe som bevitnes av de æresbevisninger liturgien omgir det med, og av den tiltrekningskraft det til alle tider har utøvet på helgenene. Det finnes ingen bedre, dyrebarere,
eller herligere lære enn evangeliets. Se og hør hva vår Herre og lærer, Kristus, lærte i ord og gjorde i gjerning. Fremfor alt er det evangeliet som beskjeftiger meg i mine bønnestunder. Der finner jeg alt det min stakkars sjel trenger. Stadig oppdager jeg der nytt lys, skjulte og hemmelighetsfulle meninger.